catwalk på ekte. Det ikke noe matnyheter til deg da, dessverre. Det skulle vært noe matnyhet. Sånn nyhet med kattemat. Se hva vi har gjort! Vi har kjøpt matnyheter og et ansikt som aldri vises lenger. Hei, hei! Uh-huh. Vi fant det vi fant. Vi fant ikke, eller vi fant Litago med cookie dough, men vi gadd ikke gå tilbake igjen. Ok, så nå skal vi smake, åpenbart. Eller lukte. Bare lukte. Snyft. Har du påsen? Ja, hva har jeg påsen? Kim's Air Crunch. Og nesten det samme, bare mer sjokkis. Så det var kanskje litt unødvendig å bare kjøpe den. Nei, jeg vil kjøpe begge. Nei, men det noe annet. Jeg vet ikke hva man skal gjøre. Nei, jeg vet ikke om jeg skal gå dit eller dit. Har du lørd det? Det ser som kappa i sekken. Sjokolade. Sjokolade med popcorn. Åh, fy faen. Det er jævlig mye potetkull da. Det var det. Rude. Med chili barnet. Det gleder jeg meg litt til, faktisk. Unnskyld meg. Så stenger den på badet. Så var det cookie dough. Det er jo litt rart da, fordi cookie... Hallo! Så det er ustekte kaker da, eller? Skjønner ikke. Åja, jeg skjønner hva du mener. Cookie dough er jo deien til cookie. Og det er jo safari har jo ikke. Da er det bare deiklomper oppi her. Og så er det, jeg elsker sånn drumstick squishy greier. Nå holder du på. Det er pineapple. Ha det. Så sitter jeg bak her og maler pineapple. Da setter du oppi på sånn. Ta meg også. Her har vi en. Så jeg blir lost ut, men skal smake litt på den også. Nyhet. Ja, det jeg skulle si, det her er noen påskegreier, det er drum chick, så du kunne si chicken. Smøre på legg, kavli, hva skjedde av det chili? Den er ikke helt ny, men jeg har ikke smakt den før. Cola uten sukker med lime, har du smakt den? Nei, jeg liker ikke, jeg peller alltid ut lime eller sitron i cola. Hvis jeg får på restaurant, men... Sjokoladeegg med kremet melketull. Jeg vet ikke om den heller er ny, jeg. Jeg føler at... Jeg tror ikke den er ny, men jeg har ikke smakt den før. Men det er en unnskyldning. Ja. Og saft. Den grønne. Light. Det var ikke så mye som jeg trodde. Nei, det der tenker jeg hver gang jeg kommer hjem, så er det ikke så mye å lukke av. Men det er en del. Jeg håper den cheddar og chili er god. Du er jævlig. Ok, vi starter med saft. Tror du det er jente, men? Frekk? Frekk. Jeg tror du må skanne for å se hva det har smakt her. Men vi kan prøve å gjette da. Ja, vi må gjette først. Jeg føler det er pære eller noe sånt her. Ja, det lukter. Eller eple. Sur eple, det lukter jo sur eple. Lang vei. Ja, kom da. Hæ? Jo, jeg tror det er sur eple. Ja, men det smakte godteri egentlig. Men sur eple godteri. Vet du ikke? Nei, det smakte godteri jeg smakte før. Det smaker egentlig litt alkohol, Sours. Mm. Nei, men jeg har ikke lagt før. Ja, bare uten alkohol. Mm. Ja, men du gjorde det faktisk. Og det smaker jo sur eple. Eller den... Mikke Finn? Ja. Og den er gulpa mi, ja. Den har hetsa fra meg, da. Ja. Den var grei. Men du hadde kjøpt den igjen. Har du trelatt ut den? Trelatt ut den? For å se om vi hadde riktig. Bare. Den er sikkert god å drikke med alkohol også. Ja, det er sant. Lyd. Grønn der, da. Det var jo ikke så vanskelig, da. Vi prater den. Så, wow! Eller hva vi har? Hva er ratingen vi har, da? 1-5 påskekyllinger. Eller squash chick. Åh, squash chick. Jeg gir 3, for den var ikke ille, men jeg har ikke kjøpt den igjen. Ja, enig. Enig. Og du er jævlig glad i saft. Ja, men sånn, det er andre safter som er bedre enn dette. Ok, hva skal du ta nå? Barnet? Jeg er spent. Den! Jeg elsker barnet. Det gjør ikke jeg. Hva faen smaker chili barnet? Det lukter jo ikke så mye. Nei. Det var dårlig saft. Du smakte jo ikke barnet eller chili. Nei, du smakte paprika. Men det smakte noe jeg har smakt før. Jeg vet, det smakte jo nesten ingenting. Den var god, jeg kunne kjøpt den, men den var litt sånn. Men det ga det sånn chili barnet prater, smaker. Den var god, men jeg vet ikke helt det. Ja, men jeg kunne jo spist hele posen, liksom. Men det er jo ikke noe spesielt med den som er bedre enn paprika på trekkel, liksom. Den får 3 fra meg. Ja, samme fra meg også. Det var ikke noe special special. Nei. Men den var god. Men jeg vet ikke hva jeg får lønne til, eller at det var sånn. Wow, det har jeg aldri smakt før. Jeg forventet det, ja.
Hva har den kjeksen gjort deg med? Kukkedøy. Døy. Ja. Dam. Ja. Jeg vet ikke. Jeg er liksom ikke noen fan av hverken cookie-dough eller cookies. Så. Ja, men cookie-dough er godt i den der Ben & Jerry's. Ja. Når du leiter etter dem, men da er de kalde. Og så er det kule, liksom. Nei. Jeg vet ikke det. Altså, jeg føler man blir kvalm og løs i magen av det her. Ja, jeg enig. Del opp i biter og strå i is. Ja, det hadde smakket bedre. Ja, jeg enig. Nei, den får en tore, ass. Ja, jeg enig. Tenkte det samme akkurat. Hvorfor? Ja. Ja, den her da, du blir ferdig med den. Jeg glemte hva det var. Cheddar og chili. Lukter godt, skål da. Da var du sleika. Vent da, jeg smaker ikke noe. Jeg smakte ingenting heller. Det her var litt skuffende, det smaker ingenting. Det smaker litt chili. Ja, men når man tar det på maiskake, så vil man jo helst at pålegget skal smake mer maiskake. Ja, ja det er jo det. Det skjedde ikke nå. Men den var god. Den var god, ja. Den bare smakte litt lite. Ja. Jeg synes at, for den var jo spicy, det kjente jeg, men den kunne jo vært mer smak. Ja, men det var, ja, jeg er enig. Det skal jo smake selv om maiskake prater. Kan jeg slutte med det? Ja, men den var god, den får en 3. Ja. Midt på treet. Tre. Nesten. Jeg kommer til å kjøpe den. Ja, popcorn. Sprø mais. Hæ? Er det popcorn og sprø mais? Åja, hva faen. Hvor lenge har den stoppet nå? Vi smaker hvertfall på den. Popcorn. Det kom ingenting her med. Ah, nei, det gidder jeg ikke faktisk. Nei, men den smakte plast. Eller jeg skjønner hva du mener med bargoke. Er det søtt plastikk liksom? Ja. Ja? Ja. Det var veldig rart. Nei, eller sånn, det var jo litt spennende bare. Ja, det var jo noe nytt. Men jeg trodde det skulle smake sånn, fordi det beste jeg vet er å spise popcorn og sjokolade sina. Ja. Men det her var ikke den opplevelsen jeg vant til. Altså, jeg kommer jo til å spise noe, men det er bare fordi at den ligger i skapet. Smak plastikk. Har ikke sjokolade og popcorn opplevelsen vi alle kjenner. Nei. Den var to. Den var ikke god. Ja, to. To. Ja. Glad egg. Hvis det her smaker som påskeegg, da blir jeg glad. Men jeg tror ikke den gjør det. Hva? Hva gjør du rundt? Finner en riktig sted å tygge. Jeg skjønner ikke helt. Jeg liker å spise det hvite først, og så sjokoladen. Ja. Men nå smaker jeg jo ikke. Men det smaker egentlig bare sånn i en. Og det er melketrangere. Ja. Det er litt kinder. Nei. Nei. Jeg er skuffa. Enten to eller tre. Den var ikke ille. Jeg er egentlig glad i sånn der melkedrøm, men jeg vet ikke, fikk liksom ikke helt følelsen oppi. To. Air Crunch. Og den tror jeg er god. Brød og luftig snacks i flere lag, som eksploderer i munnen. Den smakte jo litt kjeks. Den smakte god, jeg. Men jeg vet ikke hva den smaker. Det er mais. Ja, den smakte litt som sånn til å bare ikke samme. Den ser sånn ut. Den vet ikke hvordan den ser. Den smaker litt tortilla. Men den var god, ass. Ja. Ja, men jeg likte opplevelsen å tygge inn, skjønner du? Ja. Det var gøy. Det smaker nesten litt sunt, skjønner du? Ja, og så. Er det sant? Hva mener jeg? Hva gir du den? 4 eller 5. Ja, da gir jeg en 4. 4 eller 5? Den er sånn, den var... Jo, jeg gir 5. Nei, da skyller vi det ned med lime-cola. Åh, så frekt han er å ta først. Ja, hva faen? Ja. Heller oppi. Og det lukta pre-workout. Det smaker ingen, den smaker jo mindre enn cola uten sukker. Det smaker vann. Ja. Hva? Det er den svakste lime-smaken jeg har smakt noen gang. Hva faen? Man må jo nesten lukte mens man drikker. Skjønne at det er lime min. Nei. Nei, det der var ikke deres stolteste øyeblikk, Ola. Men jeg liker jo egentlig ikke mer lime oppi, men den var ikke ille, liksom. Nei. Men den smakte bare litt sånn... Den smakte ikke cola, nesten. Nei. To! To? Nei, jo, to. Ja, nei, en faktisk. Ja, jeg tenkte på det om en. Så jævlig kan vi faktisk være i dag. Ja. Eller de sier du er fint, eller med rumpa du har pluppa. Det blir den. Ja, følelse på at dette blir skuffende. Ja, og den er kind of poor. Det er begge to sammen. Dette er jo faen ikke kyllinger, det ser ut som en troll. Men har vi kjærn av hva? Det er en hufsa. Ja. Det er faen meg hufsa. Det smakte noe jeg smakte før. Ja, det smakte litt billig godteri. Jeg elsker egentlig konsistensen til de der squishies i vanlig. Ja. Men det her tenkte jeg var dårlig. Jeg liker at du tar den jobben der dritseriøst.
Du smaker noen typisk sånn ananasgodteri, det er ikke noe særlig godt. Nei, men jeg gir den her igjen. To da, det er spiselig, men da må man være jævlig godt syk for å synes at den er god. Da har vi den siste stjerne av showet som vi alle har gledet oss til. En knockoff av Smash. Knockoff av? Knockoff? Jeg vet ikke, er det billigere enn Smash? Ja, Smash er jo svindyrt. Svindyrt? Det er det faktisk, det er rart. Ja. Så hvis man får noe billigere, ja takk. Ja, smaker Smash. Ja. Nei, ikke helt Smash. Er ikke sånn? Ja, men er ikke Smash også laget noen maiskreier? Jo, så det smakte egentlig Smash. Hva slags sjokolade er det rundt Smash egentlig? Eller hvem er det laget? Godt spørsmål. Men er det ikke Nidar som lager Smash da? Jeg husker bare musikken. Ja. Altså, Smash er best. Ja, enig. Den spire. Ja. Hørte bare gav. Så snur du det. Han synger han. Hva da? Jeg skjønner ingenting. Hva da? Jeg har ikke noe hørt, jeg snakker ikke norsk heller. Ja. Det var egentlig det. Altså, mestparten av det vi spiser kan dere bare drite og kjøpe, fordi det er ikke verdt det. Ja. Og det er derfor vi er her, for å hjelpe dere. Hjelpe dere å gjøre det beste valget på butikken. Du vet, matprisen er høy om dagen. Det kommer til å bli høyere også. Å, fy faen, ja. Så styr unna. Men den beste var den. Ja. Eller den. Og den. Ja, de to. Så Nidars vinner denne. Det var Kims da. Hvis du likte videoen, så husk å gi den en tommel opp. Og følg Mida på Instagram. Og TikTok og YouTube. Ja. Og Snap, hun snapper daglig hver dag. Ja, vlogger dagen min. Ha det! Ha det! Takk for i dag, ha det! Ha det hei! Ha det hei!